Ja, vi må jo være her da. Hvor lenge siden du har sett han lillebroren din, sa du? Nei, ikke siden vi var guttunger. Det er utrolig at du har klart å spore den opp. Du, legg vekk den der nå. Jeg må sjekke kartet. Det er noen som er far. Kartet, det blir så dyrt. Følg med. Nei, vi kan bruke mobilen. Jeg er jo akkurat som hjemme. Koster ikke det ekstra lenger. Bonjour. Vous voulez quelque chose, non? Hey, Klaus. Sønnen min! Arne, så hyggelig å endelig møte deg. God nabo! Kjenner jeg nesten ikke igjen, Klaus. Jeg visste det. De er på feil adresse. Med våre nye mobilabonnement kan du ringe, sende meldinger og surfe i hele EU uten at det koster noe ekstra. Bytt til frihet i dag.